Sissel Lundeby i Leantech. I dag har vi kommet til julaften, og vi skal kjøre den aller siste julekula gjennom juleprosessen vår. Og så skal vi se etterpå om juleprosessen vår tilfredsstiller kravene fra julenissen. Veldig spennende. 12 ble resultatet fra den 24. kula og den siste kula i julekalenderen. Og da skal vi lage et statistisk prosesskontrolldiagram, og så skal vi se om julenissen er fornøyd med prosessen vår, om den leverer i henhold til spesifikasjonene til julenissen. Det blir spennende. God jul! Da skal vi se på hvordan statistisk prosesskontroll kan brukes til å forutse resultatet av juleprosessen. Du har kanskje vært med å gjette på resultatet underveis i julekalenderen. Og hva er det mest sannsynlige resultatet av juleprosessen? Hvis vi ser på de resultatene vi har fått, så ser vi at det er flest resultat på 14. Og det er ikke tilfeldig, fordi den trakta som sender julekulen ned i juleprosessen, den står plassert over 13-14 plass. Så det mest sannsynlige resultatet av juleprosessen er 13-14, og så synker sannsynligheten for et resultat jo lenger unna 13-14 vi beveger oss. Det er altså jo lenger unna gjennomsnittet av prosessen. Og dette er jo annerledes fra Lotto, for i Lotto så er det helt tilfeldig hva slags resultat du får. Det er lik sannsynlighet for alle kulen til å bli trekt ut, og det er tilfeldig hva resultatet blir. Sånn er det ikke i produksjonsprosesser, og heller ikke i juleprosessen. For hvis en produksjonsprosess hadde gitt et helt tilfeldig resultat, så er det ikke sikkert du hadde kjøpt produktet av denne produksjonsbedriften. Vi styrer produksjonsprosessen og denne juleprosessen ut fra hva kunden ønsket, og aller helst så skulle vi jo ha produsert akkurat det kunden ønsket hver eneste gang uten noen variasjon, men det vil alltid være variasjon i større eller mindre grad. Og hvor stor variasjonen er, den kan vi se ut fra distribusjon, altså fordeling av data. Dette er en kurve som viser distribusjonen av data. Og da ser vi at jo bredere kurve vi har her, eller jo bredere fordeling, jo større variasjon. Har vi en veldig smal fordeling, så har vi liten variasjon. Og standardavvik er et tall som beregner hvor stor variasjon er. Og da er det sånn at jo større standardavvik, jo større variasjon. Og jo mindre standardavvik, jo lavere variasjon. Og vi skal se på en fordeling som kalles normalfordeling. Den ser sånn ut. Og her ser vi at 0, her er altså gjennomsnittet, og så ser vi da at du har en spredning på hver side av gjennomsnittet, og du ser at sannsynligheten for å få en verdi over gjennomsnittet, som å få en verdi under gjennomsnittet, den er lik. Gjennomsnittet er akkurat midt på, og så er det spredning på hver side. Og de tallene her, 1, 2, 3 og minus 1, 2, 3, det er standardavviket. Så her er det ett standardavvik fra gjennomsnittet, 2 standardavvik, 3 standardavvik. Og som sagt så er standardavvik det er en beregning som sier noe om variasjon, altså spredningen på dataene dine. Og jo større spredning, jo større standardavvik, jo bredere blir denne kurven. Og da er det en egenskap ved normalfordeling som vi bruker i statistisk prosesskontroll, og det er at 99,7% av dataene dine er innenfor pluss minus 3 standardavvik. Er ikke det fantastisk? Det gjelder uansett hvor stort standardavvik du har og hva slags gjennomsnitt du har, så gjelder denne regelen alle normalfordelte data. Og det er akkurat den egenskapen her som vi bruker i statistisk prosesskontroll til å skille mellom normal og spesiell variasjon, for da ser vi at alt som er innenfor pluss minus 3 standardavvik, det er normal variasjon. Og det er det kontrollgrensen representerer. Kontrollgrensen er satt på pluss minus 3 standardavvik, og ser at alt som er innenfor der er normal variasjon. Hvis du har verdier som er utenfor kontrollgrensen, så er sannsynligheten for det kun 0,3%, eller 100% minus 99,7%, rettere sagt.
Og den sannsynligheten den så lav at det en spesiell årsak som har gitt det her resultatet. Og det da vi kan gå ut og lete etter en rotårsak. Men all variasjon som innenfor normal variasjon, det en del av den tilfeldige variasjonen du har i prosessen din, og da kan du ikke gå ut og lete etter en rotårsak, fordi det summen av mange ting som gir den variasjonen. Og det derfor det viktig å skille mellom normal og spesiell variasjon, fordi det krever ulik måte å reagere på, avhengig av om det normal eller spesiell variasjon. Hvis jeg for eksempel, da jeg fikk en verdi på 17 her, tenkte at oi, den skilte seg litt ut fra de andre resultatene. Jeg ønsker ikke å ha et resultat som så høyt som 17. Da skal jeg justere ned prosessen min. Og hvis jeg da for eksempel hadde endret på hvor jeg sikter hen, eller at jeg hadde begynt å gjøre justeringer på prosessen min, så ville jeg fått enda større variasjon. Og hvis du overreagerer på normal variasjon, så det det som skjer. Du får større variasjon, og du kan få et større problem. Hvis du derimot får målresultat som langt unna den fordelingen her, hvis du får resultat under 9 eller over 18,5, så kan du lete etter spesielle årsaker. Vi skal se på hvordan du bestemmer de kontrollgrensene. Da lager du et statistisk prosesskontrollchart, sånn som det her. Her ser du hver enkelt verdi fra 1. til 24. desember. Det ganske likt et rønnchart. Det som skiller det her fra et rønnchart, at du har den øvre og den nedre kontrollgrensen, som da representerer pluss-minus 3 standardavvik. Det vil si at det 99,7% sannsynlighet for at du får resultat fra juleprosessen innenfor 9 og 18,5 som kontrollgrensen. Så vi kan forutse resultatet av juleprosessen ved å beregne kontrollgrense, og da vet vi at vi kan forvente resultat mellom 9 og 18,5. Og da skal vi se hvordan dette kan brukes til å vurdere spesifikasjonene fra julenissen. Hei julenisse! Har du lyst til å kjøpe noen julekuler med? Hvis det god nok kvalitet? Hva god nok kvalitet for deg? Minimum 8. Minst 8? Vet du hva? Jeg har en prosess her, juleprosessen min, den produserer resultat mellom 9 og 18,5. Så det jo helt perfekt. Hvor mange julekuler skal du ha? Jeg tar 98. 98 julekuler. Yes! Hei julenisse! Hei. Det deg igjen? Skal du ha flere julekuler? De forrige julekulene knustes, så jeg må få høyere kvalitet. Trenger du høyere kvalitet? Ja. Ok. Hva var det som gjør at de knustes? Jeg skjelte med ristet så at de knuste, for den litt gammel. Ok. Hvor høy kvalitet må du ha? Minst 12. Minst 12? Har du noen øvre grense? Nei. Nei, bare at de minst 12. Men det jeg gjør da, det at da tilsetter jeg en hemmelig ingrediens her, som gjør at alle kulene blir sterkere. Og da forskyver jeg egentlig bare hele den trakta lenger bort, sånn at jeg forskyver hele den normalfordelingen lenger bort her. Og så skal jeg få da resultat som på minst 12, sånn som julenissen ønsker. Og så lenge han ikke har noe øvre spesifikasjonskrav, så variasjonen helt grei. Så jeg bare flytter hele traktet ved å tilsette en hemmelig ingrediens, og får da julekule over 12. Så det skal gå fint, julenisse. Da skal jeg sette i gang og produsere nye julekule med den hemmelige ingrediensen min. Da har vi en avtale. Yes. Hei, julenisse! Det Hei. deg igjen? Yes. Ja, vil du ha flere julekule? Ja, men de andre julekulene, de så sterke at noen trodde at det var plastikk. Trodde de at det var plastkule? Ja. Fordi de ikke knuste? Ja. Ok, hva slags kvalitetskrav har du nå da? Mellom 12 og 16. Mellom 12 og 16? Oi, det blir litt verre. Mellom 12 og 16, da har jeg alt for stor variasjon i prosessen min. Det betyr jo at jeg må vrake ganske mye av produksjonen min hvis jeg ikke gjør noen store prosessendringer i produksjonen. Er du villig til å betale mye mer for de kulen? Greit. Greit? Ja, det greit. Ja,
For da må jeg nesten tenke litt på det, for da kan jeg, enten så kan jeg vrake en god del av produksjonen min, eller selge den til noen kunder som kanskje ikke har så høye krav, eller så må jeg rett og slett jobbe hardt med å forbedre denne prosessen, sånn at den får mindre variasjon. Ja, så du får komme tilbake om litt, så skal jeg tenke litt på hva jeg skal gjøre. Ja. Avtale.